går bra. Kissy, det går bra. Det er bare en sau. Så fin du var, sauen. Skal vi gå videre, så må du kanskje gå unna veien. Ai, så fin. Hva som står her? Perler. Ja. Om et bryggeri. Kissy? Hei. Hei. Den er så snill. Nei da, Kissy. Vaff. Vaff. Kissy, det går bra. Det er bra du ikke har så mye mål. Mer sånn innhult. Nå går hun. Det sier hun, tror jeg. Hun så litt femi ut. Er så fin. Kissy, det holder. Æsj, æsj. Kissy. Kissy, det er bra. Det er bra. Se, du går nå. Der går hun. Der går hun. Så sur.